Morn. Snu oss, prat med smekken. God kveld og velkommen til Snusprat med meg, Bjørn Willy Smekken. Og i dag skal vi prate om Jakobssons hallon og jordgubb. Dette er altså sommersnusen ifra Jakobsson, så dette er jo litt på etterskudd da. Med tanke på at denne snusen er limited edition, men den er ikke så limited at vi ikke får sånn at vil jeg tro høgst sannsynligvis så vil denne komme til neste sommer. Og Gotland Snus gir jo ut fire forskjellige sesongsnuser i Jakobssons line-upen. De er da påskesnus som heter Gullviva og Viol, sommersnusen denne, hallon og jordgubb, høstsnus, eple og skogsbær, og julesnus, gløgg og kanel. Så navnet deres er jo da, dette heter ikke sommersnus, dette heter hallon og jordgubb, men jeg blir nok kallen for sommersnus. Og da tar vi en kikk på boksen. Den er da lyseblå over kvitt, med detaljer i gull og skrift i kvitt og gull. Og catchlidet det har noen fine detaljer med bærbusker, og vi har kompasset og den nautiske stjerna som vi finner på alle Jakobssons bokser. Hallon og jordgubb, Gotlandsnus, Jakobssons, porsjon 20 gram, gotlandsnus.se. Porsjonen er på 1 gram, fuktigheten på 45% og nikotininnholdet er på 10 mg per gram. Første gangen jeg åpnet en boks med sommersnus, så måtte jeg rett og slett glise, for aldri har jeg nå vært i bordet i en snus som lufter så godteri som dette her. Men der bør jeg kanskje bare bli vant til med disse Jakobssons produkter, for de greier virkelig å naile akkurat den smaken og den lukta de vil. Lukta er tydelig, og den er kraftig, og den er god. Det lufter bringebær og jordbær, det er jo det står på boksen at det gjør også. Men jeg synes nok at bringebærlukta helt klart er på topp. Og den lukter nok litt mer kunstig enn de andre snusene jeg har vært borti ifra Jakobssons. Men den lukter ikke for søtt, og til en slik snus å vare, så synes jeg alt funker veldig bra. Og helt baki så kan du plukke opp en mørk tobakslukt som minner litt om sigarer, men den er så langt bak at det er ikke støtt jeg greier å finne at, rett og slett. Så ja, da blir det bringebær og jordbær, og pretty much that's it egentlig før lukta på denne her. Smaken den er veldig behagelig. Jeg var jo litt redd til det da jeg åpnet boksen og kjente så kraftig lukt at smaken skulle bli overalt. Men det er den slett å sitte veldig behagelig. Takk litt tid før smaken virkelig setter i gang. Det er jo 45% fuktighet, jeg sa. Det har tydeligvis litt å si, altså. Man er jo ikke helt nede på white portion området, men 5% tørrere da enn en tradisjonell original porsjon, så det tar litt tid før smaken setter i gang. Porsjonene de varer lenge, og det er minimalt med dripp, så disse 5% har jo tydeligvis litt å si. Det jeg prøvde på et tidspunkt da, for å sjekke om det var noe mer smaker som var gjemt inni her, var at jeg fukte porsjonen veldig, og prøvde å tygge litt forsiktig på den. Det var ikke noe spesielt lurt materiale, det holdt seg, det er jo fantastisk bra porsjonsmateriale, men smaken den ble veldig intens, og det ble en mørk smak som funket dårlig med den lyse bringebær og jordbærsmaken, rett og slett. Men så lenge du bruker den slik du skal, så funker det veldig bra, og det er jo virkelig, dette er, jeg sa vel dette på cola-snusen også, at dette er utrolig hva de får til, men dette er nok mest spektakulære de har greid å produsere. Og denne har jo vært i erstatte nå, ta høstsnusen, eple og skogsbær. Men så vidt jeg kan se, så er denne fortsatt av salgs hos snus1.no, så da er det håp om du har lyst til å prøve det der også. Så får jeg bare beklage at det tok så lang tid å få laget denne videoen her. Nå har ikke jeg prøvd påskesnusen, gullviva og viol, men jeg har jo prøvd de tre andre samt denne her. Sommersnusen, hallon og jordgubb, høstsnusen, eple og skogsbær, og julesnusen, gløgg og kanel. Og jeg må nok si at dette her er helt klart min favoritt, ta de tre jeg har prøvd da. Og jeg kan jo egentlig skjønne at de fire er sesongsnuser, for det blir jo kanskje litt for spesielt. Selv jeg har julesnus i juli, kanskje litt rart. Men denne her, denne tror jeg de lett kunne hatt gående året rundt, altså. Hvis det er noen da som bruker snus, men ikke lik tradisjonell tobakssmak, kanskje hvis de ikke lik mint, ja, begynner å bli litt dårlig og litt lite å velge i dag. Da hadde denne vært midt i blinken, tror jeg. Men der var noen liten prat om Jakobssons hallon og jordgubb, a.k.a. sommersnus. Da sier jeg takk for meg, takk for at du så på, og smekken ut!